Hei, alle sammen. Det er Adrian. Kjent som Laserbeams. Nei, Adrian og Mathias. Jeg vet, hvis dere tror at Mathias må være i alle videoene, men jeg får ikke bytta. For det skulle egentlig hete Laserbeams. Jeg har kattet på pysen min. Jeg skal bare slå på lyset. Jeg skal sove her i natt. Ikke kom inn! Ja da. Puss, vil du gjøre noe, puss? Puss, se. Ja, lag. Puss, kom. Kom, puss. Det er veldig mykt. Det er to steder. En der. Der og gulvet er den dine. Nærmest. Pussi puss. Puss. Angrip. Puss. Du ser ut. Men pussen, kom da. Ei, oi, han skremte meg. Inspecting Gadget. Inspecting Gadget. En film jeg så. Her har du. Han blir en robot. Jeg tror pussen angriper meg. Pussen. Angriper du meg? Puss. Der er du. Pussen. Kom da, puss. Nei, det er nesten episode. Han bite meg.